Amen. Det er en revolusjon fra åndens verden, og den kommer fra himmelen. Og ikke fra Amerika, som jeg hørte Odd Vaktinander si her i et møte. Nei, det kommer fra himmelen! Halleluja! Og jeg hadde ikke lyst til å reise ned til Pensacola og oppleve liksom vekkelsen der nede. Men vet du hva? Gud er den samme her i Norge. Amen! Det handler bare om å søke han og be til han. For hver den som ber, han får. Halleluja! Og så kom det slik som han hadde profetert, vet du. Jeg profeterte slik som han hadde befalt meg, og ånden kom i dem, og de ble levende. Amen. Levende må vi være i denne tid. Vi må ikke, vet du hva, en tro uten gjerning, den er død. Ja, jeg tror på Jesus. Lever du med han? Gjør du hans vilje? Jeg snakket med en gutt, det er noe som har vært på utsiden. Han er på utsiden nå. Det går ikke så bra med han. Jeg holder på å hanke han inn igjen. Det har jeg gjort nå. Jeg har hjulpet et par stykker denne uken her, og jeg holder på med tredjemann nå. Og så sier han det. Vet du hva, sa han? Jeg tror jo på Jesus. Jeg har ikke mistet troen. Men jeg har jo ingen gjerning, sa han. Så jeg er jo egentlig død. Det er alvorlig. Og så leste jeg en bok som der står det, fullfør ditt gudgitte kall. Og vet du hva han, jeg husker ikke hva han heter han der, men han reiste med 10 lås på han. Og vet du hva det handler om? Det som ligger aller høyest på ditt hjerte, det som du har aller mest lyst til, det har Gud kalt deg til. Og så tror du at vi skal eliminere alle de andre tingene. Og ikke ri på en høy med hester. Men finn den ene du. Amen. Om det så er å gå og servere mat. Om det så er å gå og vaske gulvene. Vet du hva? Hvis Gud ville at jeg skulle gå og vaske gulvene på et evangeliesenter, så hadde jeg gjort det. For da visste jeg at jeg var midt i sentrum av Guds plan med mitt liv. Og hadde hans velsignelse over meg. Og han ville besørge meg og ta hånd om meg og mitt hus. Amen. Så det handler om å være i sentrum av Guds plan med sitt liv. Midt på dreieskive må vi være. Ikke ute i kanten, men i sentrum av Guds plan. Du må finne plassen på legemet ditt. Vi må nærme oss hverandre. Gavene må fremelskes, så Kristi legeme kan reise seg, og vi kan innta landet Norge, og vi kan innta landet, eller Europa skal vi innta. Vi skal innta Europa. For et par, 2-3 år siden, så hadde jeg møte her på Østerbo, og da gikk jeg i en leilighet her nede. Og så gikk jeg frem og tilbake inn på rommet. Jeg ba til Gud. Jeg ba i tunger. Jeg ba til og ropte til Gud. Og kjenne, nå må det bli et gjennombrudd i ånden, Gud. Og jeg ba og ba og ba. Og så kom det over livet mitt. At Gud, han vil ha en vekkelse over Norges land. Men ikke bare Norge, sa han. Men det vil komme en vekkelse over hele Europa. Amen! Og vet du hva? Jeg skal være med. Skal du? Jeg skal være med. Hva er det du tror du er? Ingenting. Amen. Og han bruker det som ingenting er. Takk og lov. Men jeg har en stor Gud. Jeg har en stor Jesus. Amen. Og så får jeg være tro i det Herren har satt meg i. Og så vil han sette meg over meget. Og det vil han gjøre med alle sammen. Ikke hopp av karusell, men bli det Gud har satt deg i. Ikke gå noe lettvint vei. Ikke gå noe krokvei. Men bli du på din plass. Bli du ved din post. Og vær trofast. Det er det Gud lønner en dag også. Du trofast og gode tjener. Amen! Ja, men det skjer jo ingenting. Åh, bare vent. Resultatene kommer. Gud har hørt dine bønner. Amen! Halleluja! Så det kommer til å reise seg en meget, meget stor her nå i den tiden som ligger foran. Og evangeliesenteret er midt i det. Det er en del av det. Amen! Og jeg tenkte på det budskapet som Willy Nilsen har fortalt mange ganger. At hvis ikke kristenfolket kjente sin besøkelsestid, det var et budskap som kom i Bærøya i Oslo for mange år siden, i Osterhausgaten. Hvis ikke kristenfolket kjente sin besøkelsestid, så ville Herren selv gå ned i slummen, og han ville ta opp de mest skittne, og han ville rense dem ren i sitt blod, og han ville sende dem ut i dette land som villvitner. Amen! Og det er det Gud gjør i dag. Amen! Vi trenger ild. Gjør vi det? Vi trenger å bli engasjert. Vi trenger å bli fylt av ånden,
sånn at ikke barna søker ut i verden, og så liksom er det liksom noe å hente der ute da, så ikke de søker inn i okkultisme og spiritisme, og vi ser disse heksene reiser seg. Det er så mye besatte mennesker her i Norge, du skulle bare visst. Og jeg skal si en ting, du nytter ikke å komme der i egen kraft og be det ut. Da skal du være innviet for Gud, og du skal være ren innenfor Gud, og du skal være kjent i den åndelige verden. Amen! Da kan du be profetisk og inn i menneskers liv. Og vi trenger virkelig å få vekk kreften fra Guds folk også. Det er alt for mange av kreft. Jeg har sagt nok er nok, Gud. Nå får du ta kreften. Nå får du reise dem opp, Jesus. Amen! Halleluja! Jeg hørte, jeg skal avslutte nå. Jeg hørte på et budskap. Jeg likte, vet du, med Thoralf Gilbrandt fra Vatna, fra 1982, tror jeg det var. Jeg har hørt på masse sånne gamle møter. Og så husker jeg at i ettermøtet, etter han hadde talt Guds ord, det var så sterkt. Så kom det et budskap, og det var en som heter Eilif Øygarden, en svær mann som Trond kjenner da. Han har vittnet om disse husefatene, så han lå ned på ryggen hans. Dekket hele ryggplaten hans. En svær brann av en mann, vet du. Og han kom gråtkvalt med sin tydning i det budskapet der. Hvorfor skjer det så lite tegn og under blant mitt folk, sier Herren? Det er fordi det er så lite hellighet blant mitt folk. Hellige dere, for i morgen vil Herren gjøre underfulle ting iblant dere. Amen! Og så vil jeg si en ting også. Det er mange som vil komme frem og vil bli helbredet. Og Gud er nådig, han kan helbrede deg. Men de er ikke villige til å omvende seg og lyde Gud. Men de vil gjerne ha velsignelsene. Det var en dame som kom frem i et møte, så sier hun, jeg er så lunken. Jeg vil brenne i ånden, sa hun. Jeg vil leve for Jesus. Og så har jeg kols. Og så bar for henne. Så kjente jeg, Jesus, hun skal få nye lunger. Du skal få nye lunger, sier jeg. Og bar for henne. Gjør noe du ikke kan, sier jeg. Og etterpå så løftet hun hendene i været. Og det skulle hun ikke kunne. Hun smilte fra øre til øre og løp rundt i hele lokalet der inne. Amen. Halleluja. Gud er god. Det er en som ble på stevne her nå. Vi var på Karmøy. Hun satt og ventet på at vi skulle komme ned. For hun ville bli frelst. Hun ble frelst. Hun ble helbredet. De fant ingenting når hun kom på sykehuset. Nå løper hun rundt her på toalettene og vasket de her denne uken her. Og jobber som aldri før. Før måtte mannen bære hun fra sengen og inn i stuen. Fordi hun hadde MS. Skjønner du, hun kunne ikke kjøre bil noe lengre stykke heller. Nå kjører de med bil over fjellet, overalt etter evangeliesenteret. For å se hva som skjer. For de har opplevd Jesus så sterkt. Amen! Halleluja! Jesus er ikke død! Han lever! Amen. Jeg gleder meg til fortsettelsen av denne uken her. Og vi skal være bedende. Og vet du hva? For de neste møtene så skal du komme med en forventning. Amen. Vi skal gå med en forventning for den tiden som ligger foran oss. For Gud har, hans tanker er mye høyere enn våre tanker. Amen. Vi kan ha store tanker. Og jeg tenker på Frank Kjenning også. Kanskje du har store tanker, men jeg skal si Herrens tanker er enda høyere. Amen. Han sprenger dine begrensninger og mine begrensninger. Og han vil gjøre det for evangeliesenter også. Amen! For Gud er Gud. Vi er støv. Han regjerer. Han har full kontroll. Amen. Kom, ligge inn på plass. Slutt å hoppe rundt i fjæresteinene. Nå har han langet ut nye tusen alt til deg. Nå løper langt opp på land igjen nå, vet du. De er redde for å hoppe ut i vannet. Skjønner du? Akkurat hos ungen, de løper frem og tilbake, og så er det full fart opp på land. Nei, nå er du ut. Og du som enda har kontroll, kanskje du skal miste kontroll. Og så la Jesus overta kontroll. Kast deg ut i nådens hav, og la Jesus få lede deg. Amen. Han vet å lede deg. Halleluja. Kjære Jesus, takk for at du er her midt iblant oss. Jeg bare priser deg, Jesus, for at vi står foran en ny tid, Jesus, i dette landet. Jesus, vi står foran en ny tid for Europa, Jesus. Jeg bare priser deg, Jesus, for at du vil at alle mennesker skal bli frelst. Du vil at hele verden skal bli frelst, Jesus. At alle mennesker skal komme til sannhetserkjennelse og omvendelse, Jesus. Jeg ber deg, Jesus, om at du må bli for sterk i møte her i kveld. Jeg ber om at noen må gå fra døden til livet her i kveld, Jesus. Ifra Satans makt og til Gud. Jeg ber deg, Jesus, at de skal få navnet sitt skrevet i livets bok.
At de skulle bli født på ny, Jesus, til et nytt og levende håp. Jeg ber deg, Jesus, om at de som er bundet og de som er plaget, de skal bli løst og bli satt i frihet her i kveld. Jeg ber om at de som er syk til legem, Jesus, de skal du helbrede her i kveld. Kraften skal bygge kne i kveld, Jesus. Halleluja. For du er, Jesus, og din hånd er utdrakt i møte her i kveld. Til tegn, undergjerninger, kraftgjerninger. Jesus, for ditt navn skal bli opphøyet midt iblant oss. Halleluja. Takk for at du stadfester ditt ord her i kveld, Jesus, med dine medfølgende tegn. Halleluja. I Jesu navn. Amen.